Jegerpodden, en podcast av og for jegere. Hjertelig velkommen til en helt ny episode av Jegerpodden. Det både jeg og du, Jon Inge, som fortsatt sitter, men som ikke høres ut som oss. Nei, det en sjukdom ute og går I redaksjonen, rett og slett. Ja, en luftveissjukdom når du gjør podcast, det noe dritt. Ja, når du lever og bruker stemmen. Yes, men du har jo hostet I vekkasvis, så du klarte å få til å få med deg I dragsuget også. Ja, det... Vi lever jo litt intimt noen dager, spesielt når vi setter bil I lag, så at du får det sjukdommen som jeg har, det tror jeg nesten bare du må påberegne. Ja, så vi skal kanskje ikke dryge den her førpraten for lenge I dag, så vi må slutte oss lenge stemmen helt. Men I hvert fall så dagens episode en, det som kan kalles en tradisjon etter hvert, nyårsprat med styreleder Jeger og Fisk, Knut Arne Jems. Ja. Som vi var så heldige å få lov til å være med på jakt litt tidligere for en 14-dagers tid her. Mm. Og det kommer jo litt tilbake til både jakta og ikke minst hvordan jakthøsten til Knut Arne har vært, men det jo også mye nytt, både det som ligger I året bak og det som ligger I året foran for organisasjonen for oss jegere, som han leder. Så det tror jeg en vel verdt å få med seg. Jeg fyrer meg rett og slett opp delvis der jeg har vært rett og slett forbannet på enkelt spesielt et tema. Skal ikke røpe for mye. Skal ikke røpe for mye, men der fyrer jeg meg skikkelig opp, og det tror jeg flere som kan gjøre. Ja, det... Vi vet hvordan det blir når du blir litt engasjert I temaet da. Så. Ja, forbannet. Så det, men vi kan jo kjapt egentlig oppsummere det siste vekkas jakt med å få vært litt ut og fått oppleve litt vær, men lite resultat. Ja, det jo gaup og delvis jerv som vi har vært på, som burde ha vært I sikte nå, men det har vel endt opp med at vi har sett på yr og sett på været. Ja. Ja, gruppa, det ikke egentlig så mye mer å si om at vi har ikke, mens det var kvote på området vi har tilgjengelig til å jakte på, så fant vi ikke den eneste spår. Nei, og det... var noe I stor grad skyldes været, da, må man si. Både, hun heter vel for Ingun, hun som kom. Ja, hvertfall hun startet. Hun startet på, men hun slutta, det tok sin tid for å slutta opp det her. Ja, det var noe etterlønning, da. Så det ikke så, dessverre så mye å melde om, da. Det kan jo være en sjans for våre sted igjen til neste vekka, da skal det jo åpne på et nytt område, da. Det jo et område... som I forvaltningsområdet, og der både kvota lite, og det finnes bra med gøy på, så det bruker vanligvis å være... Du bør ha ringen rimelig tett tidligere forhånd. Første februar om morgenen. Ja. Så det begynner å spennende, som vi rekker å være med på en kvota der, da. Men jeg var jo nå, I hvert fall, jeg har vært ut begge to, så vidt jeg hører ikke all verden å melde. Jeg har vært litt gjerbilda de siste dagene her... trodde jo egentlig at den første runden med Daim der, da trodde jeg egentlig han gjorde en ganske bra jobb. Det mulig han gjorde da, men jeg jo usikker, for at lang historie kort, så etter mange timer etter det antok hva jævnspåret, og som til slutt endte opp I et område jeg vet at jævven kan krype ned, langt fra folk, så kom han tilbake, og når han var snart tilbake til meg, så kom et nytt bilde til jævven på åte. Ja. Så om, jeg vet jo at den var etter jævspåret en del kilometer, for jeg følte jo en del kilometer selv ja. På ski, så jeg vet jo at den var rett lenge, men... Ja, og det stemmer jo liksom der han for også. Ja, så stemmer det liksom med jerven og de jagene som gjorde tidligere, men... Det klart, altså, det var jo så tungt føre til hun imot jerven, altså at han har jo kunne gjort den runden der, og vært ned I det ula en tur og fanget at det ikke hadde vært å springe tilbake til åter på en tida. Det er jo absolutt gjennomførbart, det. Men det virker jo ganske spesielt, for jeg var nå på åter, jeg og hun var nå der, og... Så det var lukta av både folk og hund oppe på åter. Ja. Nei, det litt spesielt, ja. Og det med det... Vi kan ikke med trygghet si at det samme jerven. At det samme jerven. Nei, det kan jo være to forskjellige. Det kan være to forskjellige. Så men, for å... Jeg mest av litt trua. det hørte jeg da jeg pratet med på telefonen. At, tror du faen at jerven kom på kamera igjen før du har fått koblet hund? Og så var jeg jo ikke sovet så mange team og sett noen team på kontoret jeg hadde I lag før det kom et nytt bilde på formiddagen. Og da var han og prøvde igjen da var han såpass sårfot kunne ikke da ville ha brukt han at han en del lettere I kroppen enn det rekse sånn at han mer effektiv på sånn som snøen her nå jeg måtte ta med reks da når han måtte få kvilt fotene sin og han virket som alle ord I skogen før så det var noe totalt meningsløst å ta med han dit han har jo de gangene han har fått lukta her før så har han vært superivrig han har jo jaget ganske bra en gang og langt og I tungt føre men det virket ikke som han har vært ut noen gang Men det noen måneder siden var slept sist da Ja, men for faen, du må jo Ja, det grøthund, helvede Og så var jeg at, det høres ut som det kolspodden vi har sett med nå Ja, men det jo ikke så langt vi har ja.
Nei, så det var ikke det helt store, nei. Men det får noe opp at det jo fortsatt noen få dager igjen, så jeg håper at det blir jeg har, sjans. Jeg har liksom sett deg før tvilet noen gang før, om, ganske ofte også, faktisk. Men, nok, ja. Men du var oppriktig. Oppriktig forbannet da, når du kom ned til bilen da. Ja, men liksom, det ga jo ikke mening, for han har aldri gjort sånn. Nei. Ikke når det var, altså han bestandig var interessert i når det lukte, og det var jo bare en hertig mette jerven. Ja. Så det skulle jo lukte jerv, så det plystet, og han for jo utspåret, rett utspåret, kanskje 100 meter, og så kom han tilbake med en elgskalle, som han apporterte, la fram fotet på meg, så jævlig fornøyd. Så, og det rullet seg i snøen, og bare sur. Så, nei, jeg vet da, søren er hva som, det var jo så fersk spåret at, det var selvsagt fristet jeg så skyld på at det ikke var noe vittring, men så ille forhold kunne ikke være. Det er innså, om ikke jeg skjønner så mye om vittring, så forstår jeg at så jeg vet da faen hva som slo feil der, men det klart at det jo sånn som snøforholdene oppe her nå, så skal du ha jævla flaks, hvis det skal bli et godt uttak og muligheter for et resetten jerv. Ja. Du skal ha en god porsjon flaks, altså, så det vet du når du får en sjanse for å lykkes eliten. Og så er det litt vanskelig der å veste hvor... Hvor hardt skal du gå på, så at du ikke folkstøkker? Altså, ja. Du vet ikke om man er på at man har funnet at den har en annen plass, men der den har fått dratt nå, at den ligger 100 meter unna, så du vet jo aldri om det er folkstøkken eller ikke. Nei, den ikke. Men da jeg var ute med Daim der, så skjønte jeg at etterpå, da hørte jeg jerven. Ja. Så da var jeg jo ned den, da. Men det var jo ganske mørkt, så at jeg hørte den bare i skogen, da. Jeg skjønte etterpå, da hørte den, for det var jo 20 minusgrader, og du hører jo ganske godt. Ja. Helt stilt, så jeg hørte en sånn passing, og så kikket jeg ned på pelen, og så så jeg at det kunne ikke være da jeg hørte noe, for det var for langt unna, og så gikk jeg ut så lenge, så kom jeg han samme allé. Da hørte jeg han passa, litt senere på samme plassen. Og da jeg gikk og sjekket, og så var jo jerven gått der, og så snudd på skisporet mitt. Mm. Så da var jeg ute. Så det hadde jo hatt 20 flaks der, så kunne jo lyktes. Så, det, så jeg vet jo at det er små marginer, men en jerv med reks, det... Det ikke noen som ser om at du kommer til å ta en dime neste runde. Ja, han ligger hakket før, ja. For det der, det han har vært stabil, han, altså, men akkurat da så var det jagu-grøt-tendenser, ja. Så det, men vi skal straks slippe den, Knut Arne, men jeg tenkte vi skulle passe på når vi først har lytterens oppmerksomhet og reklamer litt i rand. Ja. Først for jegertoner, som vi nå har delt første smakebit av. Ja. En såkalt trailer. Yes, på Facebook og på Instagram. Og på TikTok faktisk. Jeg er på den på TikTok. Ja. Så den ligger ut der, og folk liker det også. Det er trivelig å se. Og der kommer jo første episode. Det har vært en litt spørsmål om første episode skal komme søndag 25. februar. Mm. På kvelden her så kommer Fer Petrens til Valgemarke. Og så kommer den ut åpent på Naturkanalen litt lenger frem på våren noen gang. Akkurat datoen der har vi ikke klar enda, men i hvert fall 25. februar er du med i P3-jaktlaget da, så får du første episode, så kommer en episode i vekka utover. Jipp. Og så skal vi ha mye liveshow i den nærmeste tida. Ja. Det starter nå 24. februar i Korgen. Ja. Helge etter er vi på Alvdal 1. mars fredagen, og så er vi med Råker 2. mars på lørdagen, og 9. mars helge etter så er vi i Os. Ja. Og så er jo helgen etter der en Camp Vildmark da, og da er vi selvsagt klar med Jegerpodden live på Lillestrøm. Yes. Og da billettene ligger ut der passet, og før Jegerpodden live på Lillestrøm er også lagt ut nå. Mm. Så det er bare å klikke seg inn, ta gjerne alle opp hvis du vil bli med på turen igjen. Det er jo en mulighet det. Ja, det er koselig. Ja, det er bare å kjøre bil. men ellers så kan du ta det som nærmest der. Og det er ikke riktig samme liveshow alle gongene, eller? Nei, jeg tror faktisk herren blir all forskjellig. Det tror jeg. Ja. Så det er faktisk å slippe å slå det samme om igjen. Ja, da har det vært. Det er klart det er en avstand fra Korgen via Alvdal, Meråker, Os og ned til Lillestrøm. Men, ta som en tur. Sagt, så setter jeg her luksen, så glemmer jeg en tid. Nei, men da tror jeg vi skal sette over til Knut Arne. Men vi skal være oppmerksom på en liten sak for å slippe den. Ja. Så at ikke våre kjære lyttere får helt panikk på slutten. Så er det litt rar avslutning, for det ble helt enkelt tull med fila til oss. Mhm. Sånn at helt avslutningen av det siste, når vi spør Knut Arne om jakthistorie, han forteller jakthistorie, det er dessverre ikke med. Nei. Og det er veldig oss for. Men jeg ser ikke borti hvor vi skal prate med Knut Arne igjen, så vi kan få historien på nytt, ja. Ja, og hvis du virkelig må høre historien, så har han er helt i toppen med å fortelle jakthistorie i jegerpodden. Han har gjort det noen gang. Han har gjort det noen gang, så det finnes. Du kan gå tilbake og høre sist hvis du vil ha med i avslutningen, og så er det jo forslagt en del jakthistorier som kommer. Før den avslutningen da. Ja. Så det er ikke så mange minutter som mangler på opptaket, men
Men det derfor det litt brå avslutning da, for den som, når du kommer dit. Da setter vi over til Knut. Arne, ja. Da har vi gleden av å igjen ønske styreleder Jeger og Fisk, Knut Arne Jems, hjertelig velkommen tilbake til Jegerpodden. Tusen takk. Og endelig, Arne, så får vi lov til å gjøre denne innspillingen, det vi har hatt lyst til å gjøre denne innspillingen her i flere år, for at vi har gjort en litt sånn nyårstradisjon for oss at vi har snakket med deg. Ja. Og fått litt oppsummering av jaktåret som ligger bak oss og det som ligger fremme oss. Og da har du som regel vært i en eller annen stand i Sverige og jakta og skutt i dågjort og koset deg. Ja da, stemmer det. Og så har vi drivet og suttret litt, hvorfor har vi ikke bedt? Nei, men nå har vi ordnet det da. Ja, så, det vi. Så det bra. Ja. Så først må vi si takk for det, men hvordan går det med, Knut Arne? Har du det bra? Jo da, jeg har det veldig bra, vet du. Nå har jeg vært i Sverige og jakta i stønn, og alt er helt topp. Ja. Så, nei da, det er bra både med spennende dager med jeger og fisk, veldig mye utfordringer. Mm. Førrige uke så hadde jeg finansministeren og justisministeren på besøk. Og ja, i Gapauken. I Gapauken. Så fikk tatt mange gode prater der, og så det er alltid liksom givende, og det er jo liksom litt det der å komme og ta dem med politikere ut da, i et miljø liksom der den sitter med senka skuldre. Den får liksom en helt annen relasjon og prat da, enn om den sitter med dress på Stortinget liksom på et møte, så blir det ikke det samme. Ja, det vil jeg også. En ting er for din del, som du er jo på hjemmebane i den kampåken, men for dem er stille også, og kommer og sette seg rett med du fyrer opp svartkjelen og server bålkaffe. Og ja, det vet du, da får de seg en får de bålkaffe, og vi serverte dem elgburger da, vet du, og vilsvin, og liksom praten går mye lettere da, og da blir det mye mer uformelt, de får liksom nei, så det er veldig bra, og vi har jo mange utfordringer, og da er det jo viktig å bringe dem til torgs. Så kommer du noen vei med dem da? Ja da, jeg føler egentlig det altså. Har jo drivet på i mange år nå liksom da, og det liksom han skal jo alltid ønske at han kan få gjort alt på en gang. Klart det. Så det liksom, det jo ofte litt små steg for steg da. Mm. Så, men jeg føler vi på gang. Det liksom, når jeg begynte som leder i Norges Jeger- og Fiskeforbund, så var det en ting det å prøve å få til jakt i ulvesona for eksempel da. Da var det jo ingen jakt på ulv for eksempel i zona, og det hadde vært liksom et reservat i 40 år. Så det var liksom å ta tak i det og prøve å komme i gang og få til en forvaltning da. Mm. Og for dem kanskje ikke kommer så langt som en aller helst skulle ønske, så går det liksom, får den dratt tauet liksom i riktig retning, og det føler jeg at det gjør. Og samme våpensaker, vet du, så var det jo, der har vi jo fortsatt utfordringer med veldig lange saksbehandlingstider og slik, men nå har vi liksom fått til en digital søking da, og det fikk jeg tatt opp nå med justisministeren at i innlandet for eksempel nå så er det, ja det er vel 33 uker behandlingstid på en våpensøknad. Ja. Så hvis det er en ung jeger da som har lyst til å ut høsten og jakte, så er den allerede for sent ute, for at han får ikke behandle våpensøknaden enda. Ja. Og det er de unge det går utover, og det er jo veldig uheldig, for vi som jakter allerede har jo som regel noen børser. Ja, for det er det som er rolig med at det går utover dem som ikke har våpen fra før. Ja. Og det er jo gjerne unge jegere. Det er det, vet du. Så Emilie skjønte jo veldig godt den problematikken, og dette handler jo noe om ressurser da. Mm. Og nå ville da, vi hadde den praten da, sa det at da ville hun legge frem et forslag nå til Stortinget, om å få automatisert den digitale søkningen. Så de som har alt i orden, kan du si, og som det er veldig enkelt da, som liksom ja, har plettfri vandel og ikke har for mange børser og slik, hvis det liksom er tydelig, da skal det gå veldig raskt. Ja. Mens de som har noen utfordringer da, med å få behandlet, da kan de heller behandle de manuelt da. Det er jo viktig at det er ressursene brukes der også. Det er det, absolutt. Mm. Så vi er opptatt av at det er skikke folk som skal ha våpen, men det er liksom å og hvis du ikke forteller disse politikere disse tingene, da, hun visste jo selvfølgelig ikke at det var så lang saksbehandlingstid liksom, og slike ting. Og det er veldig viktig at vi er på banen og forteller dette til våre folkevalgte. Da. Ja. Mm. Vi sitter jo i Sverige nå, og jeg føler jo på et vis at dere har nesten vært i ditt andre hjem. Du tilbringer mye tid i områdene her nå. Ja, jeg jakter mye i Sverige. Jeg er fra Finnskogen i grensetraktene mot Sverige, og jeg begynte allerede i 1996. Da var jeg bare 16 år gammel, og da var jeg for første gang på jakt i områdene her og jakta da. Ja. Så jeg har
holdt på i mange år nedi her, og det er jo kjører en 4 timer hjemmefra, så er jeg liksom i en helt annen vilthet. Ja. Både med, og det er lengre og andre jakttider da, for det er jo et annet klima og slik, så, så jeg føler jo liksom den norske jakten setter jeg utrolig høyt da, ja. Men når du kommer etter jul da, så da, da begynner det jo å bli mindre jakter på, ja. Og da er det jo veldig fint å ta med seg, jeg har jo drevere og gråhunder og slik, og kan jakte dåhjort og vilsvin og slik med dem da. Mm. Så, og da har jeg liksom etter hvert fått bra nettverk i området og gode jaktmuligheter, så det synes jeg er kjempeartig da. Ja. For det, du nevnte jo dåhjorten her ved nå, det er liksom det er kjerneområdet. Ja, nå sitter vi på Brevens bruk da. Det er noe til dåhjortens mekka, vil jeg si. Ja, her er det. I Sverige så slapp de ut dåhjort rundt noen store slott og gårder, og det som er med dåhjorten er at den sprer seg veldig sakte. Ja. De sier at det bare er en spredningsevne på 200 meter i året. Så hadde du liksom sleppt vanlig hjort da, så hadde de kanskje reist milevis av gårde, mens dåhjorten den er liksom holder seg i området da, så holder seg på noen kilometer rundt da, disse store gårda, og dette har gått veldig sakte da. Mm. Og så når du kommer ned på her da, så, så skyter de jo kanskje i et kløvilt på hvert 100. mål, mens hjemme så vi kanskje en 3-4000 mål bak en elg for eksempel da. 8000 mål, ja. Så det det er en, ja, i dag har vi jo vært ute og fått felt 9 dyr da. Mm. Og i Norge så, så skal du som regel jakte noen dager for å på felle, kanskje en uke for å felle 9 dyr, mens kløvilt. Men så, så her får du veldig mange jaktopplevelser på kort tid da. Ja, altså det jeg synes er unikt med det opplegget som vi er med deg på her nå, det er jo at det er ikke noe, her er det ikke noe klassisk drivjakt eller svensk drivjakt eller altså sammenlignet med Østeuropa, her er jo hundjakt. Det er det. Ja. Det blir en god påstand som setter ut, men det slippes kortbein til hunder, og det mye los. Ja, det blir mye los. Mye los og mye losdyr. Ja, det gjør det, absolutt. Ja. Så det blir jo egentlig litt som å jakte rådyr på hjemmebane, kan du si, at du setter ut noen poster på noen gode overganger der du vet dyra bruker å gå, og så slipper du hunder da. Så nei, det er kjempeartig artig jaktform, og nå er vi jo ute i januar, og liksom da er det jo, vi som har småhunder da, så er det jo liksom kroken på døra hjemme, da er det jo for mye snø og slik, og jakt er over, så da, da er det veldig fint å komme ned på hit og få brukt hundene litt mer da. Mm. Du som har prøvd litt forskjellig, både i Norge og Sverige og utlandet ellers, den her svenske drivjakta, er den ganske like liksom, drivjakta som man kjenner fra, fra Østeuropa og sånn, eller er svensk drivjakt noe annet enn det? Altså, i Norge så er jo, altså, det, jeg tenker på drivjakt i Norge, det er jo typisk elgjakt, eller hjortjakt for den, eller noe sånt med i postrekk og i driverekke, som egentlig der begge parter jakter. Det er litt sånn, litt riding og litt smyging. Ja. Og så, hvis det ikke funker, så kan jeg kanskje springe på en post. Absolutt. Nei, ja, i Sverige da, så jeg må si at Sverige er et utrolig bra jaktland. Mm. De har en bra vilttetthet, de har en bra viltforvaltning, og de har en bra organisering, og de er liksom alt er veldig røddig her da. Ja. Så når du er på en klassisk drivjakt i Sverige da, så, så opplever jeg liksom at det er veldig liksom godt forberedt som regel, de har egne ettersøksekvipasjer, og de tar ting veldig på alvor da, med slike ting. Mm. Kommer du litt nedover i Europa, så er det ikke alle stand at de er like nøye på ettersøk og slike ting som det vi i Norden gjør da. Mm. Og det er jo utrolig viktig da, vi ser jo det vitne land eller områder i Europa som har så høy tetthet, det er liksom et høy godt omdømme eller, for jakta. Og det er nok en sammenheng med at vi tar slike ting på alvor da. Ja. Og for eksempel svenska, vet du, når de har den vilthetheten og slik, så har de egne hunder som de kun bruker på ettersøk, som ikke skal interessere seg for freske dyr da. Og kun spore liksom når det, de skjønner på hundene når det er skadd da, for da er det, da er det da interessen. Det er klart når du ser, skal du gå for eksempel og følge på en et skadd vilsvin da, og du går innom masse andre dyr, for dette her går du, liksom, går du med en hund her, vet du, så støkker du ut nye dyr hele tiden. Mm. Og da er det utrolig viktig at den hunden følger det skadedyret. Og da har den interesse da, for freske dyr, da, så da er det veldig fort å komme på feil, feil spor. Så i Norge så har vi en lavere vilthetthet og et annet opplegg for det med ettersøk. Da. Men jeg har vært veldig imponert og lært mye til svenska, både med viltforvaltningen og måten de jakter på og organiserer. Da. Ja.
Så, men den viltetheten som man finner her, da, kunne vi ha hatt det i Norge også, på enkelte områder hvis vi hadde ville? Ja, det er klart at noe så stor her, litt klimabetinget er det, for at det, de har jo en veldig mild vinter her, og dåhjorten den kommer jo fra Asia, så den sliter jo litt hvis det blir for lenge kaldt og slik. Ja. Og så er den jo helt avhengig til å ha fôring, for det, det trenger de om vinteren. Dette området her så kjører de ut, ja, i hvert fall en rundball i uka går det med, på grunn av at de spiser så mye da. Ja. Og de holder jo egentlig viltbestandet litt kanskje kunstig høye oppå med fôring, mens i Norge så har vi ikke lov til fôrel på grunn av CVD-virus og den biten, men det er klart, når vi kommer ned i Østfold og slike ting, så har vi jo store tettheter til rådyr blant annet og slik, og på Vestlandet er det jo mange steder det er store tettheter til vanlig hjort også. Så, men når du får den tettheten med dåhjort og vilsvin da, kombinert, det så store vilttettheter, det er ikke enkelt å matche da. Men jeg synes det er altså, det er samme metode med drivjakt i Sverige og som vi kjenner inn fra andre plasser i Europa, med Polen og Slovakia og sånt, så er jo mange av plassene da, i Europa så telles det jo også, det er liksom, du måler jakta på et vis med antall skudd. Og det er kanskje ikke, ja, det er kanskje avtrekkene sett litt løsere da, enn den gjør i Sverige. Ja. For det er nettopp på grunn av åtte ettersøk og det her med skadet vilt og tas med seriøst da? Absolutt. Jeg har jo opplevd i Sverige at de har hatt skadeskyting liksom, som de har drivet på i 2 og 3 dager etterpå ettersøksjegere etter som har skjedd under drivjakta. Liksom. Når de kommer litt ned i Europa, noen av steder så er det jo bra, men en del plasser, så hvis det ikke ligger akkurat de første 50 meterne, så rister de jo bare i huet og går videre. Da. Korva. Så det er jo veldig mye... Ja, det er jo kjøtt og blod og det vi jakter på. Man må liksom, ja, man må ta det etiske altså. Så det, og det føler jeg også, vi har hatt med mye norske jegere ned hit i Sverige da, og det kommer jo mye dyr og slike ting, men jeg synes jo norske jegere har en veldig bra moral da. Ja. Og klart alle kan være uheldige med en skadeskyting, men det har gått bra, jeg kan si at liksom, nå har vi jakta i ja, 1,5 dag og skyter vel en felt 15 dyr vel, ja. og vi har ikke hatt noen skadeskyting. Ingen skadeskyting, og sånn som i går så var det vel, da skjøt vi 6 vilt på 7 skudd. 7 skudd, ja. Det var jeg som brukte 2 på en da. Du fikk litt tyd for det. Ja, jeg gjorde det, vet du. Ja da, nei da, men det må man aldri heller... For da jeg felte i går, da, så hadde jeg en fin jaktdag selv. Jeg var jo heldig og fikk jo en fin los, da, og så sto jeg på uttaket. Da. Ja. Uttaket er en god plass, både på herrejakt og annen jakt. Så jeg gikk og stelte meg på uttaket i begge loser, da, og da kom det først en smalhind som jeg fikk felt. Da. Den datt jo en gang, da, men jeg var litt grann, det var ikke så lang i høllet da. Men det var litt tettere, så jeg var litt redd at det var borte noen kvister, og så datte den rett ned. Og når et dyr liksom dette rett ned, da har jeg lært meg til at det er litt skummelt heng, da, for at da kan den sprette opp at. Ja. Og da skjøyte de raskt en tell i huet. Ja. Og det å ta livet som dør momentant, det er jo viktig og bra det. Mm. Så i stedet for å stå og vente, det hadde ikke vært nødvendig hvis det setter på, men det ja, jeg har råd til den ammunisjonen da. Men... Jeg la merke til han, for du har tatt med en svenske hit og en hundfører. Ja. Som, han har jeg følt med litt på, vi bruker jo trekker og ser både folk og hunder. Og han har jeg følt med litt i dag. Ja. Han har en helt utrolig evne til å stå på rett plass til rett i. Ja, det har han i dag, har han hatt klaff. Ja. Ja. For det er spesielt på det siste revet i dag, så satt jeg følt med ham, for at da, han slapp en hund, og så slapp du en hund. Ja. Og så havnet de i lag, og så begynte de å nøste på et spor. Ja. Og plutselig så han forflyttet seg noe helt enormt på kort tid. Ja. Han forflyttet seg opp, og så kom et uttak. Ja. Og på, ja, de jaget etter uttaket, så jaget de kanskje 300 meter. Ja. Så kom bossen hans, og han skøyte dem. Ja. Nei, men det er jo det det ofte litt handler om, da, at du står på en plass, da, og så får du et uttak da. Mm. Ja, da, han så jo det at her kommer det til å skje noen ting. Ja,
Her, her kommer det et uttak for hele siden, og da må jeg stå der og der. Og så hadde han vært med og jakta på terrenget før, da, så han hadde litt lokal kunnskap, og da visste han at det, der har det gått ofte før. Da. Ja. Og da fort han seg på en god post, ikke sant? I stedet for å stå i tettene så ingenting, så bare tok han kuten ut på den gode posten, og der kom det. Ja. Så slik er det ofte med magefølelsen og slik da. Ja, for det var han skjøt ikke på 100 meter, eller? Det var, han fikk dem rett i fanget. Han gjorde det, vet du. Ja. Og slik er det ofte. For egen del, når jeg jakter liksom med hund, så det ofte jeg gjør, det at jeg, om det på elgjakt, eller om det på råder, eller dågjort og slik, så går jeg til en plass der jeg vet at her er det en god post, og der slipper jeg hund. Mm. Og da skal du ha en hund som har søkt, da. Det er jo viktig om det er elg eller råder eller dågjort og alt, som slær ut litt. Mm. Og da bare står jeg rolig, jeg. Og når jeg får los, da vet jeg at da står jeg på rette stedet. Ja. Og da støkker ikke du dyr eller noen ting. Nei. Så nesten alltid jeg drev, så bare går jeg på den plassen jeg har tenkt jeg skal gå, og det bare slipper vi hund, og der står jeg. Mm. For det er også sett at det er noen poster på trekkekortene dine som er litt øremerket hundfører. Ja, det er det. HF-posten. HF-posten, ja. For der er det, jeg gjør ofte, veldig ofte det notatet for egen del, alle steder jeg jakter, at jeg har noe av like HF-er da. Ja, ja. Og da blir det ofte at du flytter deg litt i terreng og går og beveger deg og slike ting, og da er det jo de stellene da. Ja. For jeg følte i dag at jeg hadde litt kappløp, men tidligere jeg steget på den i dag, Tore Ønsesbøk, vi hadde litt slags kappløp i dag, om å komme til posten først. Ja, akkurat, ja. Vi skal etter hvert snakke litt mer i jeger- og fisketematikk og lærne, men vi må jo høre litt om jakthøsten 2023 før din, eller har det vært en begivenhetsrik høst, eller? Ja, det er nesten så du ikke... Jeg jakter jo ganske mye, da, så det er liksom... Jeg satt og tenkte litt på det før vi skulle ha praten, da, liksom hva vi kunne si om året som har vært. Mm. Og det har vært jeg har hatt en veldig fin jakthøst. Mm. Startet opp med bukkejakt, da. Den henger jo opp til deg. Det er hemma hos mig då. Den är hellig. Mm. Och då har jag en onkelgutt som heter Halvor då. Han är 14 år då. Han är fryktlivrig då. Han sover nästan inte om natten för jakten. Och i bokjakten i år då så är jag ganska ivrig själv då, men då stod han inne på sovrummet mitt då klockan lite kvart över 3 då. Vi skulle upp 3:30 då, så då stod han på sovrummet lurte på om inte vi snart ska ut då. Mm. Så det är bra. Og vi var ute sammen da, og det å ha med seg noen ut, som en ung gutt eller jente ut, og liksom dele opplevelsene med dem, liksom, det å tusle ut i skogen en fin morgen, liksom, og hele bygda sover, og det er bare du og skogen liksom, som er der da. Og det er en utrolig frihetsfølelse, synes jeg. Ja. Og så når du liksom da lykkes da, og får felt et dyr, liksom, og det å ha med seg da en ung gutt eller jente liksom, som er med deg ut og har noen å dele det øyeblikket sammen med. Da. Det har vært liksom viktigere og viktigere for meg. Jeg føler liksom, jeg har jaktet enormt mye og skyter mye dyr, så liksom, det å ha med seg disse yngre ut, og om de får skyte eller får ta dem med, så de lærer liksom å oppleve det synes jeg gir meg mye. Da. Ja. Så da var vi ute en del og fikk noen bukker, så det var en fin start liksom på sesongen. Så reiste jeg til Folldalen, som jeg hadde vært heldig i år da, med reinstrekningen, hadde fått en stor bok, og reiste til Knutsø da. Ja. Og det er jo litt sagnomsuste områder, og jeg jakta der og felt en del reine før da. Så jeg vet jo liksom området der de bukken bor. Og da bruker vi telt og går inn da, i området der vi skal være. Og det synes jeg er fint, da går jeg liksom inn noen timer ifra vei. Da. Og da har du som regel morgensjakta og kveldsjakta for deg selv. For da blir det blir for langt å gå, kan du si, for de som bare kjører inn. Da. Ja, og da er dagstur, bare dagstur. Ja, ja så det synes jeg er veldig flott. Da. Mm. Så vi var inne der med telt og hadde en utrolig fin jaktopplevelse. Selvsagt så vi det sto en bukkeflokk i Tynset da, og vi kom oss inn så langt inn i terrenget som det var mulig da, så lengst mulig unna, og der kom jo selvfølgelig denne bukken da, og jeg fikk jo skyte den på Tynset-grensa da, ja. Så da ble det jo langt å gå da, men det var heldigvis på formiddagen.
Så hver gang du har børet ut en regnsbok da, til fjellet, så tenker jeg, at dette er det siste gangen. Men så går det 14 dager da, så har du glemt tatt da. Så det er en... Ja, det er noe spesielt med en reinsjakt, og det er fint i fjellet om høsten, og liksom litt urnorsk etter det. Og... Ja, så er det unikt for Norge. Ja, det er det. Ja. Det er ingen andre land i Europa som har den reinsjakten som vi har, nei. Så, nei, altså reinsjakten var jo flott, og så var vi på, dro vi til, var det jo september, da hadde jeg... med meg i folkehøyskole på Bjerkeli i Solør, som har dratt i gang i jakt- og fiskelinje, og tok med dem da på hjortejakt på Vestlandet. Da var vi i Fjaler kommune, som er Norges mest hjortetette kommune. Der har jeg en kamerat da, så da brukte vi båt ut, rodde vi ut langs fine fjorder, vet du, med stupratte fjell, og jakte hjort da. Ja. Og vi fikk felt en del hjorter, og det var gutta fikk være med og dra og prøvde seg skikkelig. Ja. Så vi hadde vært noen hjorter da. Mm. Så det var jo naturopplevelsen med den hjortejakten, kanskje det er fantastisk fint på Vestlandet. Og du blir veldig imponert over hjortetettheten vi har i disse kommunene der, altså det er mye hjort. Ja, også de områdene levet i. Ja, det er det. Ja, det er... Bratt som bare det, vet du. Ja. Så, nei, men det var veldig... Veldig fin jakt det. Og så ble det jo mer det klassiske på hjemmebane med elgjakt og laushundjakt på hjemmebane. Da. Hadde fine jaktopplevelser med det, og vi har jo fått veldig mye mindre elgkoter nå i Hedmark enn det vi hadde før. Mm. Hedmark var liksom elgfylke nummer én da. Det var ingen fylker i Norge i mange, mange år som skjøt flere elger, men nå er det jo Trøndelag som har gått forbi oss. Så... Som på så mye annet. Ja, det kan vi diskutere, men akkurat med elgen så er det i hvert fall da. Nei, i hvert fall så hadde jeg noen fine jaktopplevelser og fikk skyte inn noen elger både selv og hadde med seg ung gutta som fikk, ja, hadde mye trivelig sammen da. Ja. Du hadde med deg TV 2 på elgjakt. Ja da, det hadde vi første dagen. Da var det Camilla Sagen fra... Jeg tror hun er fra området, det to. Hun er fra området vårt, vet du. Og hun er jo lidenskapelig jeger selv. Ja. Så ivrig, vet du, og veldig god ambassadør. Ja. Og det er utrolig viktig, både liksom den jobben du gjør med jegerpodden og formidler jakt på en god måte. Det er jo klart det er litt for menigheten du gjør det, men å ha slik som Camilla også, som jobber i TV 2 og lager så mye fine reportasjer om jakt og fisk og friluftsliv, det er gull verdt da, for dette er tingene som vi er glad i da. Så vi var ute på elgejakt, og det ble ikke så mye tid til elgejakt da. Det var første morgenen, og det var vel mer en stemningsrapport. Mm. Men det var veldig koselig. Ja, og så altså, er det viktig å få fram det. Det er det. Ja. Og når det sendes da på Godborgen Norge i sin primetime, og du har en heldigvis, vil jeg si da, at de har en reporter og en... en som jobber i Godmorgen, som holder på hedmarksdialekten, og som er en god måte ambassadør for bygda. Absolutt. Nei, det trenger vi virkelig, så det er gull verdt. Så det å få fram jakt og fiske, og det på TV, media, og være stolte til det vi holder på med, det er en kulturarv som vi forvalter, og det er utrolig viktig og bra at vi har også. Mm. Så jeg bruker jo både nettverket jeg har med slike ting, å få inn noen reportasjer, politikk, det handler om kontakter hele veien, ja. Og der må vi jegere også være liksom som alle andre er. Mm. Om det er de som er mot jakt og slik, og så bruker de også de muligheter de har. Absolutt. Så vi må jobbe liksom litt smart da. Mm. Men du jakter bare elg på hjemmebane, du er ikke rundt og reiser rundt og jakter med elg, eller? Nei, jeg jakter mest i distriktet hjemme. Jeg har vært med litt i Østerdalen og blir jo invitert litt hit og dit, og litt i Sverige også, på elgjakt. Men det er liksom jakta hjemme. Det er jo noe med det området der du bor hjemme og er kjent. Og du har med det lokale jaktlaget ditt, da, med de samme originaler som... samme gode historier. Samme gode historiene som du hører hvert år, men det er liksom, du blir jo aldri lei i det. Nei. Og det er noe eget med det der du jakter, der du er kjent da. Mm, det er klart. Så det er liksom litt høytid dette med elgjakt, vet du. Ja. Det er,
ja, det som för oss, det liksom julekvällen, det är ju en julekväll, det ska ju liksom serveras ribb och pölse och allt ska göras efter tradition där och. Och slik är det lite med älgjakten och du ska ha med deg de folka du trives ihop med och du ska jakta på det området du känner med, det är liksom lite ja, det är nog särnorskt och eget detta där för alltså vet du är och det vet jag vi två är väldigt lik på så syns det otroligt artigt att få prøv både jakt vi ikke har prøvd før og jakt på områder vi ikke har vært i før. Men samtidig så vet jeg at i et valg mellom kun nye områder eller kun de områdene jeg kjenner godt, ja, så har valget vært veldig enkelt. Absolutt. Så det er jo en sånn, det ligger jo som du ser djupt i oss mange og mange. Det er det. Nei, det er jo liksom noe med, ja, det har noe eget med de områder du er kjent i. Samtidig så er det som du sier, det er veldig spennende å komme på nye områder og treffe nye folk da, ikke minst. Det ser jag liksom jag reist jakter mycket utland och liksom en ting är ju det att jakta på nya arter och se nya områden och det är väldigt stas med det att komma hem att en familj liksom och se kulturen och träffa folk och se lite på livet på insidan då. Det är väl kanske något av det som ger störst värde med att hålla på med det. När du är färdig med jakten hem där då blir det mycket Sverige utöver eller? Ja, så blir det ju rådyrjakt. Det klassiske har jo to drevere da, som skal følges i form. Og så jeg tror sist jeg pratet med deg, så hadde du bare en. Ja, jeg hadde en da, og så jeg hadde en som heter Ettan da. Som, ja. Jeg hadde jo en veldig bra en som heter Oryx, som var nummer 3 i NM og var en topphund, og så ble han kjørt ihjel. Og så skaffet jeg meg ny en da, og han synes jeg var litt tam til å begynne med da, han etter han var liksom ikke helt, du vet, når du har liksom en skikkelig stjerne da, da og så får du en ny valp og slike ting, det er jo litt lett at den blir målt opp mot denne der gode hunden da, og så var den ikke helt slik til å begynne med da, så da ble de liksom litt skuffet da. Nei, og så tenkte jeg at et jegerliv er jo liksom litt for kort å vite av hunder som funker, så de må ha en ny en på tur. Så da bestilte jeg meg en ny valp da, som heter Camaro, da, i tilfelle han etter han ikke ble noe tess. Han vil jeg si leve opp den navnet sett. Ja, ja da. Da var det noen harlinger, begge to vært i da. Han etter han har kommet veldig i år. Ja. Så han har vi jo, ja, jeg har vel felt 24 kløviltvern i høst da. Så han har hatt en bra jakthøst og går som er klokka han altså. Og i går kveld så var det så vidt vi nådde middagen, da var det los ut i de sene timer. Sånn er når du jager med drever. Ja da lærer sin hembygd å kjenne og kjøpe en drever, sier svenska, og det er jo noe med det, men samtidig han er grei å koble normalt sett, men losen gikk langt ifra vei, og det er mye snø åt en far i hvert fall for å komme bort åt den, så ble det vanskelig å få tak i da. Og så har jeg en ny en da, som heter Camaro, og det er en, ja, det blir spennende å se hva det blir til den. Han har jo vist jaktegenskaper veldig tidlig da, så han jager jo i timesvis allerede, og er jo bare, ja, han er jo ikke et år enda. Nei. Jeg har prøvd å hølle at den litt da, så jeg har ikke brukt den så mye liksom. Jeg har gjort et og annet slepp med den liksom, men nå jeg ser jo det at det blir spennende å se hvordan han er om et par år. Ja. For det er en god gammeldags driver. Ja, hvis han dobler seg, ja. Da blir jeg. Da er ikke bare hembygden du får kjenne. Nei, han er allerede litt egenrådig, ja. Ja. Jeg koblet han i dag, han var ikke, jeg har forstått litt til å prate om hvilken type det var, så jeg plasset på å være en 100 meter fra meg, og så sprang jeg der og gjemte meg bakom på et rotfelt og ventet på han der. Ja. Og lokket på han når han var 5 meter igjen, og stoppet han og kikket på meg i 2 sekunder. Og så var jeg full osrett imot meg, så jeg må bare fange den der, så fikk jeg takk. Nei, ja, det er... Og da jeg satt på en koblet, var jeg full os på tur ut der, og så var det også tydelig at han kunne tenke seg fortsatt, ja. Ja, han er ganske giret, han der. Så det er... Koblet drever i dag også, det er lengst, jeg utfører en sånn keeper-renning. Ja. Men liksom, du må hive deg etter og ned på bakken, og liksom... Ja, det kan være slitsomt det med de rette typer. Men det er artig med jaktløst da. Ja da, det er morsomt da. Jeg liker jo at hundene hadde litt trøkk i dem. Samtidig så er det jo noe med dressur, men det er klart at... Det går an å prate om det. Det går an å prate om det, ja. Men når de henger rett i eksosen eller bak dyret, så er det ikke så, da er det ikke så lett å få de ørene til å funke, nei. Så nei, det er slitsomt å springe etter en hund og nesten få tak inn. Men det, nei da. Det, ja, så det som er liksom...
Ja, som Jon Petter som har dags, de går an og springer på et vis, men drever han utrolig kan få opp farten. Ja, med det. De er riverige, gitt. Hva har liksom vært høydepunktet på svensjakta? Jeg så jo en bilde av en veldig fin skovelhjort, eller dårhjort. Ja. Ja, jeg hadde jo litt tur her da. Jeg, det å skyte store dyr, det er jo alltid moro å få en fin en, for det er, liksom, det er jo liksom selve opplevelsen og jakt og det som er det store, men det er klart det er artig å få en stor bok da, og det er jo vanskelig å felle en virkelig stor dårhjort. Jeg har skyttet en del 100 dårhjorter, men jeg har enda ikke fått noen gullbok da. Nei. Og nå i vinter, altså, da var jeg nede her og jakta, da var det ekstremt kaldt da. Så da var det en dag som vi skulle jakte med hund, men det var 20 kuldegrader. Ja. Og da er det for kaldt å slippe hund da, så da ble det at vi skulle smyge jakte litt. Så jeg gikk og smaug da, og da fikk jeg se denne bukken. Da var det slik fin soldag, vet du, klart, og 20 kaldegrader, og så gikk det der og smyger, og så slik furuskog, vet du, og sola skinner, og det ser du liksom den blanke hønna, denne dårhjortbukken bare glir av gårde. Ja. Og jeg så at det var det noe ordentlig paddelårer til noen hønn da, som var veldig fin da. Og denne hadde jo selvfølgelig lyst til å prøve meg på da, og kom inn på og fikk tak på den da, og skjøyten da. Ja. Og det gikk bra og alt i orden, og det er jo kanskje en sølvbok da. Ja. Så den var fin da, og fin opplevelse og helt topp. Så det var en artig jakt, men vi fikk en litt trist avslutning. Jeg hadde med en god jaktkamerat, en Roar Lundby, og jakta vilsvin. Og siste dagen så ble hunden drept av et vilsvin da. Ja. Så det, jeg jakter mye i Sverige, men jeg har aldri opplevd å miste noen hund da. Jeg har fått noen skader og slik, men det vilsvinet her kan være litt lomske. Ja. Denne var en stor galte som lå rett og slett og ventet på hund. Og det var en postkær som hadde sett vilsvinet da, ja. Og ikke fått skyte på den, og så slapp en hund på den. Og da lå vilsvinet rett og slett og ventet under det gran, så det ut som. Ja. Og når hunden kom, da bare fløg den rett i siden på den med tenna, og punkterte lunga på den. Ja. Og hun hadde ikke sjans. Ja, det var en rutinert vilsvinhund som hadde felt mye vilsvin før. Felt mange titars vilsvin for den hunden, da. Så han var jo vant til og alt slik, og aldri skadet seg før. Men han var vel litt, begynte å bli litt opp i året, så det er klart at han er kanskje litt tregere. Mm. Men i januar måned da er vilsvinet ofte litt mer aggressiv og slike ting, for da er de litt, det er litt tøffere at de er vinteren og slik, og da blir de ofte litt surere da. Ja. Og så er det litt samme her i Sør-Sverige, som det har vært på Østlandet og Sørlandet i Norge, at det er oversnittet mye snø. Ja, det er det. Det er det, altså. Så det, nei, så det er ingen spøk som skal ha liksom, respekt for dette dyrene jakter på, og samtidig så det kan skje uheld, og det vet vi som jakter med laushunder, det er både trafikk, og det er vilsvin, og det er ulv og alt, alle utfordringer, da. Mm. Vi prøver jo å gjøre så godt vi kan for å unngå at slike ting skal skje, men du, uansett her, mange forhåndsregler du tar, så klarer du ikke å sikre deg for alt, nei. Da har vi fått litt rapport på hvordan jakthøsten før Knut Arne har ordet, men et tema som vi har snakket om hvert år du har ordet med, jeg lurer på, det er fjerde året kanskje, eller noe til? Tredje eller fjerde? Fjerde. Det vi har fått litt... Femte, tror jeg faktisk. Ja, kanskje det, ja. Det er litt nyttårsstatus for deg, så har du jo hvert år så kommet sagt at i år er medlemsrekord. Ja. I fjor er medlemsrekord. Men det, nå er det noe mer medlemsrekord. Det er rapporterer om noe, eller det, slutt på en tida? Det er litt kjedelig å fortelle det, men det er det i år også. Da. Så vi har... Nei, det er ikke kjedelig. Det er moro. Det er utrolig gledelig det også. Vi har... Nei, jeg har jo vært leder nå i... Jeg er jo på sjette året da. Mm. Og det er jo ikke bare det ikke jeg som leder det, men det er jo, vi har jo vært veldig heldige og fått vekst hvert år. Da. Vi har gått fra 109 000 til nå har vi over 124 000 medlemmer. Og vi har over 20 000 kvinnelige medlemmer, som er veldig stolte til. Da. Det er vel den jegerorganisasjonen i Europa som er høyest kvinneandel. Da. Ja. Selv om vi fortsatt er lav, kan vi si, så er det veldig bra på at det er en vekst. Ja, det er det. Det er veldig smått å få det til å bli... Hjem, da. Vi ønsker å få med flere og flere, vi også. Så det, vi har jo prøvd liksom med noen grep da, med like familiemedlemskap. Det å få med familien inn, liksom, det er litt viktig at vi tar med oss dem ut. Mm. Og forsøker det med introjakter. Da. Mm.
Det føler jeg at vi har gjort bra lokalforeningene. Det må jo sies, det har vært en veletablert ordning. Ja, det er det. Det er jo mellom 500 og 600 introjakter, ja. Og lokalforeningene de byr jo liksom på det beste de har. De tar jo med seg, de vil jo gjerne vise de unge jegere det fineste jakta de har, og tar dem ut på det og gir dem gode opplevelser. Og det var jo noe til utfordringen, at det var veldig mange som tok jegerprøven, men det var få som tok steg og ble jegere. Og det tror jeg vi har gjort noe riktig de senere årene. At vi, for det er færre og færre som får dette liksom naturlig med seg hjemmefra, som vi har kanskje vært heldige og gjort noen til oss. Men det, og da må vi liksom være der til stede og være med utdrakt hånd og ta med oss folka ut da. Ja. Og det er klart det er jo på den medlemsveksten også, er jo, så introjakt er jo slett viktig, men også det er jo, det er klart det er noen fordeler, vet du, med å være medlem i Jegerfisk med rabatter, og du får medlemsblad og sånt, som er kjempebra, selvsagt, men den virkelige verdien som du opplever i livet og i hverdagen, det er jo lokalforeninger som står for på vis, og det må jo være et synligvis på at lokalforeningene i stort gjør det også veldig bra. Ja, det er det. Det er jo dem som er hele hjertet i Norges Jeger- og Fiskeforbund. Mm. Aktiviteten skjer lokalt. Mm. Og jeg hadde blant annet for noen år siden så var det en som ringte opp meg og sa han det at nei, han skulle ikke være medlem i Jeger og Fisk lenger, for han følte han ikke hadde noe tilbud lokalt, så var det ikke noe god nok aktivitet der. Og da slo det meg litt at det er jo det som gir verdi for en, at det skjer noen gode aktiviteter slik lokalt. Så da har vi forsøkt da, å få alle regionlagene til å reise ut og besøke lokalforeningene, og være liksom å støtte og bidra slik best mulig måte, så at de funker bra. Og så har vi gjort noen grep da, nå i år som på kort sikt vil nok medlemstallet gå ned til neste år. Aha. Men på lang sikt så mener jeg det er riktig. Vi har tidligere da, så var det jo over 200 lukkede foreninger i Norges Jeger- og Fiskeforbund. Ok, hva vil det si lukkede foreninger si? Nei, det kan jo si det at du måtte søke om opptak for å få bli medlem da. Mm-hmm. At du måtte bo for eksempel på plassen da, ja. Og at du liksom tilfredsstilte de og de kravene. Ja. Men nå er det vært i åpne foreninger, ja, sånn, ja. Så nå kan alle bli medlem som ønsker det da. Ja. Men selvfølgelig så kan du jo ta visse hensyn med jaktkortsalg til innbyggsboende og slike ting, men nå er det i hvert fall åpent å bli medlem i en jeger- og fiskeforening. Ja. Og det har vi gjort med alle foreninger da. Og så er det noe av få som har valgt å melde seg ut av den grunnen nå, akkurat nå ved årsskiftet. Mm-hmm. Fordi at de ønsker fortsatt å være lukket da. Ja. For eksempel de har et fiskevatten eller noe som de mener at ikke andre skal kunne få ta del i da. Ja. Så jeg mener jo at det er litt riktig da, at vi viser at vi er åpne og inkluderende. Absolutt. For det, skal vi få med oss folk, så må man by på seg selv litt. Mm. Ja, altså, ja, så hvis det er sånn det du sier rett, så tenker jeg at ja, for det må jo være at det er jo en del områder, så er det jo forholdsvis kort avstand mellom både foreninger, altså geografisk da, små kommuner og sånne ting, og da kan det jo være at det er et ekstra insentiv for å være i attraktiv lokalforening, ja. For at du kan jo trekke deg folk som vil ha dobbelt medlemskap, eller vil være medlem i flere lokalforeninger. Absolutt, absolutt. Så, nei, jeg tror jo det er et, når jeg leder en like en stor organisasjon, så må du på et vis se organisasjonen litt utenfra da. Mm. Hva er det du er tjent med i det store bildet her? Ja. Og jeg tror liksom viktigste oppgave vi jobber med, det er forståelsen og samfunnsaksept for å holde på med jakt og fiske da. Mm. For hvis har vi ikke stortingspolitikere positive til at vi holder på med jakt, da får vi ikke drive med det lenger. Ja. Og det må vi jobbe med barn og unge da. Så det å komme ut i barnehager og skoler og like ting, jeg maser om dette der utrettelig da. Men, ja. Men det er så utrolig viktig. Ja. Når jeg prater med ledere av andre jegerorganisasjoner i Europa, så sier de at jeg forteller at vi, i Norge så har vi med oss barnehager ut på elgjakt og forskjellige, vet du. Og de ser på meg med store øyne, liksom, er det mulig? Det er ikke, i England for eksempel, de får ikke lov til å komme inn på en skole eller en barnehage utenkelig og prate om jakt eller vise det. Ja. Og da må vi bruke liksom, den situasjonen vi har nå i Norge, at jakta står så sterkt. 80% av alle nordmenn er positive til jakta. Og bruke det og fortelle og gi kunnskap da. Mm. For det er mangelen på kunnskap som vi føler ofte er den største trusselen for jakta. Ja, ja.
Men også denne omdømmebiten der, altså hvor godt akseptert jegere i landet, det jo, der vi også helt i toppen i Europa. Ja, vi det. Norge og Sverige som har den største samfunnsaksepten. Da. Og der har vi jobbet mye med mat de senere årene, og viltmat og fisk da. Og det liksom, noen som klager kanskje på herfra, har altså alle så oppskriften og lik på seg siden og likning, blir lei matoppskrifter. Men jeg tror det ganske enkelt da, eter du viltkjøtt og eter du fisk, så er det vanskelig å være mot jakt og fiske. Ja. Og det er jo liksom, skape forståelse, er jo liksom det å bruke dette mat da, det er viktig for oss da. Ja. En endring da, Knut Arne, som mange jegere har kjent på det siste året her, det er jo det her med blyforbudet som kom tilbake igjen da, for den som har vært med i stund i hvert fall. Ja. Det er jo ikke skyldig på deg for det, altså. Nei. Du skal slappe å få det. Men hva har liksom vært snakkisene, og det er, for det er en av de tingene som har vært uklart for min del, det er jo det er jo hvordan man har tenkt å håndheve det, altså hvor strengt det er tenkt å være. Og sånn. Og det, i hvert fall det er sett rapportert i kalle jakt og fiske og tilsvarende. Det synes jeg har vært en fornuftig tilnærming fra myndighetene, der de som har vært i stoppet har fått en advarsel og sagt at husk at det skal være sånn og sånn. Man har liksom ikke ville hengt ut noen for å gjøre dem til eksempel, enda i hvert fall. Da. Men hva er deres opplevelse av det her første året nå med blyforbud? Ja, nei, dette blir jo en omstilling da. Mm. Og det er jo det er under pressjakt i Europa. Mm. Det er ikke for å komme forbi det altså. Og det er klart at det, som jeg sier, så vi som er jegere er jo veldig opptatt av, for nesten ingen som er nærmere naturen og mer glad i miljøet og er mer opptatt av det enn vi som er jegere. Nei. Samtidig da, så må vi ha et alternativ som er godt nok, så vi kan drive med en human jakt da. Og det finnes jo gode nok alternativer, men utfordringen er jo det en del til oss merker, er jo økonomien da, at det er jo dyrere da med heavy shot og den biten der. Men det virker gjør det jo, for det er jo tyngre enn bly, og det er jo gode egenskaper med det beste da. Ja. Og så er det jo dette der at det skal være viktig for oss med lovverket da, for at EU, de sier jo det tydelig at bly hører fortiden til, og det er klart dette med bly, nå er det jo spesielt i våtmarker da, men så er det jo Ramsau-definisjonen som definerer våtmark som myr og torvmark og alt sammen, så i praksis så blir jo store områder i Norge blir jo da forbudt å bruke bly. Ja, altså det er jo sånn i praksis umulig å kunne bare så ligge og sannsynligvis bevisbyrden på de som skal tiltale deg, men altså det er krevende å komme igjen. Det er det, absolutt. Så dette er, nei, det er en omstilling for oss jegere, og det kommer, vi har harde kamper hele tiden, kan jeg si, med det som er største bekymringen for min del, det er skytebanene. Ja. Og nå er det jo litt trøkk i Europa, i EU, for at den skal lage nye EU-direktiver da, på skytebanene med avfallshåndtering med bly og forskjellig da, med kulefangere og i stedet for at de bruker jo tradisjonelt i Norge like sandvoller. Mm. Og i Norge og Sverige så har vi jo en tradisjon at det er veldig mange små skytebaneanlegg. Ja. Vi har jo skytebaner på når hver bygd har sin egen skytebane. Vi har jo 600-800 skytebaner, vet du. Ja. Og hvis EU skulle få igjennom slike EU-direktiver, så ville det jo bli nesten umulig for de små skytebaneanleggene å klare det. Og da blir det liksom noen store riksanlegg da. Ja. Og det mener jeg at det er utrolig uheldig da. For det, skytebanen er jo mye til hjertet ofte, ja, i jeg, jegere og fiskemiljøene. Da blir jeg bare av tanken på hvor tragisk sånt ordet. Altså, når vi som bor i små bygder, liksom, hvis du måtte ikke for kjøring, altså det vil kjøre seg mye lær, så det har gått bra. Men liksom, altså hvis det er en sånn sosial arena skal bli revet bort fordi at noen tenker at det er lurt på en helt annen plass i verden, da kjenner jeg at da våkner aktivisten. Det er helt enig med deg. Og så jeg kjemper jo det jeg kan, og vi i Norden da, for å beholde det, muligheten med skytebanene. Mm. Og jeg merker jo veldig at skytebaner i
tidligere tider da, så bygde jo kanskje det var en by, ja. Og så ble det skytebane lagt i ytterkant av byen, mm. der det slapp støyen og ting. Mm. Og så vokser byen, og plutselig ligger skytebana i nærheten til byen. Ja. Og da blir det støysaker og slik da. Så, og både med støy, avfallshåndtering og slike ting, det har vi masse saker på. Og det kampen med skytebanene da, og skape en forståelse til hvorfor vi har skytebaner, mm. for at vi jegere må trene for en humane jakt da, og skape en forståelse hos, det, hos politikere da, det er kjempeviktig. Mm. Og samtidig så må vi være smarte, vi jegere også, og skyttere, at vi er litt på hugget på et vis, og prøver å ta tak i liksom for det med miljøutfordringer og slike ting selv da. Mm. At vi prøver å ordne opp og rødde opp eget ja. Hus. Men her må vi, og da er det viktig at vi også har gode folk da, som jobber med lobbyvirksomhet og skaper en forståelse til det også i EU. Da. Mm. For Norge har forpliktet seg i veldig stor grad til å følge EU i slike sammenhenger. Ja. Og utfordringen er at vi i Norge står i jakt og stert og skytebaner og alt. Kongelaget på landskytterstevnet, vet du, det er det mest sette programmet på NRK på hele året. Mm. Så det viser jo liksom at hele folkesjela i Norge så er jo skyting og jakt og fisk, og at det er jo veldig viktig. Mens kommer det i Europa så har de ikke den samme standingen. Og det er en stor utfordring for oss jegere og skyttere da. Ja, for det som kan bli realiteten her da, hvis dere slår igjennom og EU får det som de vil, så kan de da sette i Brussel da og bestemme at skytebanene rundt om i bygden, mm. i små bygdesamfunn, de har ikke sjanse til å klare å holde kravene. At det vil kreve ja. Såpass stor økonomi for å kunne ha et driftet anlegg. Liksom. Mm. Det er ikke noe av et trivelig skjøtterhus som er bygd på 50-tallet lenger. Nei, det er jo liksom dette med han Vidar Nilsen da, som ja. Jobber med mye masse saker for oss i Norges Seil- og Fiskeforbund. Han sa at liksom, hvis vi skulle i møte komme de kravene som EU ser på nå da, mm. i alle skytebaner i Norge, så vil det være et milliardbeløp og bygge om alle banene til den standarden. Ja. Så da kan vi ende opp med at vi har altså, under 10 skytebaner? Ja, det vet jeg ikke hva antallet det kan hende, men i hvert fall mange, ja. Mange færre da, ja. Som kan klare dette der, og det er jo ikke bra, og det vil være tragisk, vet du. Så vi, ja. Og vi mener jo, men da må vi på et vis tenke da, hvordan kan vi jobbe da, for å vise at det faktisk måten vi har skytebaneanlegg, små skytebaner i Norge, at vi også ivaretar miljøhensyn der. Mm. Så vi har jobbet litt sammen med DFS blant annet og sett på dette med hvordan sandvoller eller ikke funker og med avrenning og den biten der. Og vi mener jo at det ser ut som at det funker bra slik som vi gjør det i Norge. Mm. Og så det er jo veldig viktig da, hele tiden at vi kan dokumentere ting og slike ting hvis vi skal ha noe å slå i bordet med da. Når det er motstandere som på et vis ønsker at vi jegere og skyttere skal få andre betingelser. Det er ikke noe vi kan bytte ut blyholdig ammunisjon med kobber liksom? Nei, det er jo det som er litt av utfordringen da. Du kan si med kostnaden da, med skyting, da, konkurranseskyting for eksempel, så er det jo, vi har jo sett det vi som er riflejegere da, at det er kobberkule til jakt, det funker jo greit det. Mm. Men utfordringen og kostnaden har jo økt veldig mye de senere årene for å skyte da. Og det er klart hvis vi skal gå over til kobberkuler med vanlig konkurranseskyting så vil det være en veldig stor kostnad. Mm. Og jeg er veldig litt bekymret for rekrutteringen ja. Til skyting allerede i dag. Ja, ja. At en ung skytter som skal begynne det, så er det ikke veldig billig å komme i gang med det altså. Ja. Så vi må kanskje tenke litt nytt. Jeg sa kanskje må vi også legge om noe til skytetrening av våre som er til kaliber 22 for eksempel. Mm. I Sverige så skyter de veldig mye kulesi da. Der de bruker 22, rekrutta hjemme for å bruke skytekjepp, og de trekker premier og slike ting for en del åpne klasser, og så har de jo vanlig premieutdeling da. Mm. Og så kanskje skal vi også se litt mer på å bruke 22 da, for det vil være enklere å rekruttere ungdommen inn med å begynne med 22 enn kanskje med 6,5 eller grøvere da. Ja. Men så 22, det er jo ikke noe, de lider jo sammen døden dem om i forhold til bly da. Ja, absolutt, absolutt. Men i hvert fall kostnadene for å være rimeligere da. Ja. Men, det blir mindre kobber i sånn kul enn i 38-kul da. Ja da, absolutt.
Så nei da, men vi må bruke, selvfølgelig må vi kunne skute med grovkalibre fortsatt, det trenger vi jo for skytetrening og storviltprøver og alt som skal gjøres, men det er en kjempeviktig kamp dette der, altså, som skjer i EU, og det mener jeg liksom, det å ha en sterk jegerorganisasjon da. Selv når jeg ikke var, nå er jeg jo leder i Norges Jeger- og Fiskeforbund og ser hva som blir gjort, det er så enkelt å sitte og kritisere utenfra på alt som man tenker som ikke blir gjort, men det er veldig mange saker som aldri noen hører om. Ja. Det er de kamper vi vinner. Ja. For men det er de ganger vi taper i saker, og det skjer endringer. Ja. Det er da folk får opp øynene. Så det, vi vinner veldig mange saker, men de fleste saker de vinnes før det kommer ut i media eller slike ting, og det skjer gjennom lobbyarbeid og politiske samtaler, og knallhard jobbing, altså. Klart det. Så. Det er også jo den her saken der, altså, det er jo et distriktspolitisk spørsmål, så definitivt, liksom. Altså, det er klart, skytebanen er viktig i storbyer, også, ikke jeg sier, men jeg tror de har jo en sosial funksjon du ikke skal underslå rundt omkring, da, som er tragisk hvis liksom skulle bli tatt bort. Helt enig. Så nei, skytebanen er hjertet i mange bygdesamfunn, det er jo det, og jeger- og fiskeforeninger. Så det må vi kjempe alt vi kan for å beholde. Ja. Jeg ble litt forbannet nå, så det var ikke meningen av det. Men hvis vi, et annet tema vi har stadig masse på deg om det, Aksel Arne, det er jo ikke for at du må gjøre jobben alene, men enda for at vi kjenner noe, det er altså lett å spørre. Viltloven er jo et sånn tilbakemeldingende tema i og som for meg liksom virker som et litt sånn EVS-prosjekt da. Ja, det har dessverre vært det slik da. Det har jo, det ble flyttet over jakta til Landbruks- og matdepartementet, og så skulle jo viltloven revideres, han begynner jo å bli gammel, og så har det tatt veldig lang tid da. Ja, når har vi startet på med revideringen? Ja, det tror jeg nesten ikke tør å si, ja. Det har gått mange år i hvert fall. Ja, det har gjort det. Så det har gått år etter år, og de sier jo at det skal skje noe, men der har de vært trege, altså. Og det er jo viktig at vi får belyst disse temaene nå, da. Og jeg tror at det er ting på trappene, da. Så, og da blir det jo en gyllen mulighet til å få gjort en del ting med jakttider og forskjellig, da. Og sammen med ja, romdjursfredning er et tema som har vært oppe nå. Vi hadde en møte her med nye landbruks- og matministeren, da, Geir Pollestad. Og en av de første tingene han sa til meg, da, det var at en ting han hadde lyst til å gjøre noe med, det var romdjursfredninga. Hvor sport er han? Nei, han er Senterpartiet, da. Men det er han, ja. Ja, Senterpartiet gjøres kart om den, så det må ta med den. Ja, det er jo. Måtte bare få med den. Du måtte få med den, ja. Neida, så han sa det, og Norge er det eneste landet i Europa som har romdjursfredning. Ja. Så vi i Norges Jeger- og Fiskeforbund har jo sagt at vi synes at det er greit at det er fredning i julaften og første og andre juledag, men det er vanlige arbeidsdager når folk kan arbeide slik at jegere som har tid, at de da kan få bruke de dagene til å jakte, det mener vi at det er riktig da. Og når ungene er fri fra skolen og ja, kan være med ut. Kan de være med ut, vet du. Så det er en fin rekrutteringsmulighet å høre en god herrelos i jula, vet du. Ja. Fyre bål og grille pølser. Ja. Løs på drevet da. Og vet du, der har jeg hørt noen sånne rykter via at man kanskje tror at det kan se ut og røre litt på seg. Ja, vi har jobbet med denne saken der også. Da. Vi tar jo opp disse temaene for jegere utrettelig. Sist i forrige uke så fortalte jo finansministeren og justisministeren som jeg hadde hjemme hos meg da om dette der. Og det er jo litt vanskelig å forstå det, og det er uten gode argumenter da. Nei. For eksempel, i Norge i dag da, så har du lov til å bruke da, en løs på drevet halsende hund på skadefelling på ulv. Ja. Du har vel lov til å bruke, men du får dispensasjon til å bruke det. Ja. For disp til det. Men du kan ikke bruke det under lisensjakt. Nei. Mens på gaupe er det motsatt. Ja. Der kan du bruke altså på en løs på drevet halsende hund. På kvotejakta? På vanlig jakta, ja. Lisensjakta eller kvotejakta. Men på skadefelling har du ikke lov til å bruke det. Nei. Når du virkelig har bruk for det. Ja, så det. Og at det er forskjellen på at det er den hunden som loser hele tiden i forhold til den som er tyst etter da.
og at dyra skal bli noe mer stresset til en hund som forteller hele tiden hvor den er i forhold til bytte, eller dyret da, det tror ikke den igjen noe på da. Nei. Så jeg prøver å forklare disse politikere at det der, og så er det jo ikke noe rød tråd i lovverket. Nei. Og jeg så kan du forklare meg hvorfor er det sånn. Ja. Og det er jo ingen som klarer å gi meg noe galt svar på det. Ikke. For det er ikke det. Nei, det finnes jo ikke. Og, det, og der har vi en mulighet nå med viltloven. Så jeg har litt trua på at vi kan få til det, men jeg tar ikke seien med enda. Nei, jeg skjønner. En tanke av tema som jeg ser har vært opp i forbindelse med viltloven, det her med, som også er bare som, er sånn, bare fiks det. Men det er jo det her med altså motorisert ferdsel da, for jegere som har noen form for bevegelseshemming eller setter rullestol og sånt, som, ja, måte, som kommer under at, ikke, at jeg ikke kan være så slapp at jeg må gå på post, det forstår jeg. Ja. Og det finnes jeg, det synes jeg på visst at det er kanskje noen gode argument i også, med tanke på ja, omdømmet til jegerstang og sånt da. Men at, som, at jakten må jo være for all, og for absolutt all. Ja. Og da skulle det bare mangle at du kan få lov til det hvis du har en sånn utfordring. Da. Ja, absolutt. Og vi har jo laget vi i Norges Jeger- og Fiskeforbund har jo laget blant annet en film nå da, som synliggjør utfordringen. Ja. Og det er jo ofte like virkemidler man må bruke da, for det er ikke så lett å sette seg inn i den utfordringen det er for en rullestolbruker å komme seg ut på post da. Nei. Og det å ha den muligheten for livskvalitet rett og slett, den er, mener jeg, utrolig viktig da. Klart det. Så, og dette handler om at vi må bare få gjort det. Og dette, det er vanskelig å være mot de tingene der vi forteller om det, og gi mulighet til å bruke for eksempel en rullestol da, som er motorisert da, for å komme seg ut da. Men dette tror jeg det går an å få gjort noe med da, og da er det jo viltloven da. Så vi får bare håpe at politikere og departementet får ut fingeren og får gjort noe med det. Ja, for altså, det som er problemet, vet du, når du havner i når du havner opp i systemet der, det er noe som er med politikere, og det skal opp i Stortinget og regjering, og det tar jo sånn tid. Ja, det er det. Det er jo ofte det som er. Du må, som jeger må du være ofte tålmodig. Mm. Men det er det også med å skape politiske resultater. Ja. Det er liksom, du ønsker jo å skape revolusjon over netta. Ja, hun skal begynne å jakte i morgen. Ja, vi har jo lyst til det, slik er vi jo bare. Men jeg har lært meg til etter hvert at det liksom, jeg har tenkt det i veldig mange sammenhenger at det, hvis du forteller disse historiene gong på gong, så du får dem til å gå inn, og utrettelig da, kjemper på med det, så drar du strikken hele tiden litt i riktig retning. Da. Og det ser jeg, liksom, du får resultater når du forteller det mange gonger, og du får de gode historiene, får vist det på film, og du får liksom, fått folka som har utfordringene til å komme og fortelle det direkte til politikeren. Da kan du få endring. Da. Ja. Temaet jeg skulle ta opp med deg, det der som vi så i høst, så ble det jo over store deler av landet rypejakta stoppet, og rypa fredag, altså dårlig produksjon og sånn. Og det kan helt sikkert være riktig med en plass av det, ikke jeg sier. Men samtidig så synes jeg at det er veldig sånn skummel tilnærming til det der, for at det som vi så, det kan ikke være sikkert sånn ellers i landet, det er jo at det som skjer da, at Statskog stenger, og det kan gå til at det var riktig, jeg sier ikke at Statskog tar et feil, bare så det er ikke det som er poenget mitt, men i stedet for å si at en rype i bagley mitt, eller ta ned antall kort, eller så stenger de. Og da det skjer da, det at aviserne, både store og små, ringer til andre grunnere, og spør, skal du fred? Nei, det har vi tenkt, og hvorfor ikke? Jeg bryr nok ikke om rypa. Det er ikke noe farlig, det er lite ryp. Og så ender det med at mange av dem, oi, vi har må fred. Og så tørs ikke neste heller. Og som det kanskje ikke var, så kanskje var en helt OK eller middelhøst. Må gjøre det samme, fordi at man blir liksom satt litt til veggs. Og det synes jeg var litt skummelt med, sånn, med et sånt grep, da. Og spesielt for at rybjakta er jo liksom nasjonal. Ja, det er jo nasjonaljakt. Ja. Det er stor jakt. Absolutt. Neida, dette er litt tveget sveld da, ja. For dette på ene siden så er det jo viktig, vi jegere er jo å se jo at når det ikke er noe produksjon da, at vi ikke har noe, vi skal jo drive med bærekraftig høsting, liksom, og det er klart at i noen områder nå i år så var det liksom nesten helt svart, ikke sant? Og da følte nok, og veldig mange jegere som også synes at det var riktig da å frede. Samtidig så er det som du sier at jeg har i området jeg bor, for eksempel i Hedmark, så er det jo enkelte områder som har så stort rovdyrtrykk, så mye ulv da, så det er egentlig nesten ikke
elgjakt, og de prater jo om fredning da. Ja. Og da er det liksom spørsmålet, skal vi jakte på kanskje den, et jaktlag som kanskje har hatt 5 elger da? Så sitter de mot med 1 elg da. Mm. Skal vi jakte på den 1 elgen, eller skal vi frede da? Og da er det liksom kanskje at de har valgt med 1 eller 2 elger å jakte da, for å holde tradisjonen ved like og jaktlag i hevd og slike ting. Mm. For det er klart, hvis du begynner å slutter i jakten noen år, da, da detter jo fort liksom, da blir litt kulturtradisjon og alt ødelagt. Mm. Så det her er litt vanskelig. På den ene siden så forstår vi jo det at det her må vi dra i håndbrekket, ikke sant? Ja. Nå tåler litt bestandene mye høsting. Samtidig må vi vareta kulturtradisjonen, som du sier, og at det så det er jo viktig å finne den rette balansegangen. Da skal nok ikke liksom bare stoppe og frede år etter år. Nei. Det tror jeg er enig med dere, at det kan være liksom farlig da, men samtidig så hvis det blir liksom et år der alt med produksjon, vår herres enarmede banditt slær helt gærlig, så skjønner vi jo det at det her må vi kanskje gjøre noen tiltak da. Og, ja, for det er liksom, det er sånn så kjempe til på hva er Trøndelag og Sørover, de stengt Statskog da. Mm. Så et alternativ kunne jeg vært og sagt at fra Trøndelag og Sørover så er det 3 kort i år. Mm. Mm. Så hadde ikke vært i en fredning, altså, det er prinsipiell, ja. Veldig stor forskjell også. Og hvis det er 3 jegere som har fått skutt eierjup hver, så har de ikke heller utgjort noen ting på selv om produksjonen var dårlig. Neida, Men det er sånn, prinsipielt så er det en stor forskjell da. Ja, det er det. Og spesielt når det er en sånn stor grunnjær som Statskog. Ja, som går ut med den. Ja, absolutt. Og det, for det er det som jeg synes liksom, jeg så i hvert fall tendensen til i høst, når denne nyheten kom ut, sånn at det var i forbindelse med taksteringen, det er jo kort tidsvindu, og dere så så jeg opplevde derfor flere eksempler på det der store og mindre grunnjære bespoler om de skal fred. På første gang de bespoler om det, sier de nei, og så går det et par dager og har fått et par telefoner til, så ble det ja, de skal fred, ja. Mm. Selv om de egentlig ikke har tenkt det når de har sett sine resultat, ja, men tørst helt å stå opp da. Og det skjønner jeg jo at det er tøft, sant? Det er jo, det er jo ikke kult å se at hvis noen maler et bilde av den siste rypa, den er til oss, og den skal vi pinne her skjøtt. Så det er jo ikke kult å være det, heller. Nei. Vi skal begynne å slippe deg etter hvert når vi skal ete middag og forskjellig, så vi kan ikke holde på hele natta her. Men det er jo et lite stikkord som jeg nevnte, det er Prestegårdskogen. Ja. OVF da. Ja. Du må ta hele navnet, for det er et artig navn. Det er Opplysningsvesenets Fond. Ja. Det er Prestegårdskogen i Norge. Vi hadde jo en sak for noen år siden, da. Det var Meråkerbruk. Mm. Der gikk jo vi i Norges Jeger- og Fiskeforbund inn for at Statskog burde kjøpe det i områdene. Da. Mm. Så det skulle bli større arealer som allmennheten kunne bruke til jakt. Og det drev jo med politisk påvirkningsarbeid og tok tak i det. Og det funket. Mm. Så det ble jo slik. Mm. Og nå har vi sett litt søkelys på OVF da, for der er det jo 900 000 mål der også, som det er staten som eier. Og det spredde over hele landet. Som kan være en gyllen mulighet for mange å ha mulighet til å jakte da, og få en forvaltning gjennom Statskog. Mm. Så vi har spilt inn det politisk nå da, at vi mener at jakt og fiske da, det bør forvaltes av Statskog på OVF-skogene da. Men nå er jo forslaget at det skal bli opprettet et aksjeselskap, og at det skal være under næringsdepartementet. Da. Ja. Og da blir det jo kanskje mest mulig fokus på inntjening. Da. At staten skal tjene mest mulig penger på de arealene til jakt og fiske. Og det mener jo vi, da, jeger og fisk, ikke er den rette veien å gå. Da. Og det virker jo helt merkelig når man allerede har en statlig aktør som er oppsatt for å styre over allmennhetens gjennommet, at det som skal du har ikke hatt et selskap til, kanskje det har vært radig, ja. Det virker jo en rar, litt merkelig idé, vet du da. Ja, vi synes det, så vi har fremmet forslaget nå, og vi har jeg tok det på politisk nå, blant annet med ministerne som jeg hadde på besøk hos meg i Gapahuken for noen dager siden, og de synes det var veldig interessant å høre om disse tankene der da, og det er jo kanskje slike ting de ikke reflekterer over, ja. Så hadde vi klart det, og så hadde vi jo bidratt med nye muligheter for allmennheten. 900 000 mål her og 900 000 mål der, det blir fort areal det. Det blir noe areal som blir frigjort da, av muligheter. Så det, ellers så skal vi ikke bare kritisere OVF, de har gjort veldig mye bra av dem også, med forvaltning og slike ting, og mange lokale jegere som får jakte på de arealene i dag også. Ja, ja.
Så men vi mener jo det at jeg tror jo Statskog, når de først staten eier det, og staten har et apparat med en profesjonell forvaltning til utmarksressursene gjennom Statskog, så ville det være naturlig at de kunne forvalte det der også. Vi har jo spurt deg om det, da. Vi må gjøre når vi først når vi har det med noe av det. Hva tror du er den viktigste jobben du skal liksom, til jobb, eller hva er det du gleder deg eller gruver deg mest i året som kommer, liksom, og som du ser at her må vi virkelig gjøre noe? Ja, nei, jeg er jo opptatt av at vi jegere da, og fiskere skal ha rammebetingelsene, at vi skal få lov til å holde på. Da, at det er de store tingene som jeg nevnte når skytebanesaken, ja. EU som jeg nevnte der, det er hjertet i bygdene i Norge, det er hjertet for mange jegere og fiskforeninger. Vi i Nordisk Jegersamvirke, da, som samordner vi da, jegerinteressen i Norden, vi har sagt at det er den viktigste saken for oss nå. Det er rett og slett kampsaken. Kampsak mot EU. Det er rett og slett å bevare skytebanene mot EU. Da. Ja. Og det er ikke at vi er imot å ta vare på miljø, for det er vi helt enige i, men vi mener at et slikt EU-regelverk det slår helt feil. Da. Ja. Så det blir en viktig sak. Og så ser jeg på det med viltloven, og få en god mange av de saker som vi henger i dag. Og vi, den er en gammel viltlov, eller vi ønsker andre jakttider, vi ønsker en del løsbedrevet halsende hund, disse tingene der på plass. Så setter press på politisk at vi må prøve å få den på plass, den nye viltloven, og få det best mulig resultat for oss jegere. Da. Mm. Så det blir en viktig sak. Mm. Og så er det rovviltforvaltningen. Den må man aldri slippe taket på, nei, for at det er utrolig viktig. Skal vi jegere får holde på med jakta og som slik vi liker det, så må det være mulighet til å jakte og bestandet og ulv for eksempel må holdes på et rimelig nivå så vi kan holde på med løshundjakt. Mm. Og nå har jerv og gaupe og bjørn kommet liksom litt i skyggen da, til ulven, for den har tatt veldig mye fokus. Ja. Nå fikk vi en bra høyesterettsdom når det gjaldt ulven akkurat, som har gjort endelig har vi fått en forvaltning. Dette har vi kjempet for i veldig mange år. Ja, det ser vi jo på at det er noe over flere år har vært jakt i ulvesona. Det har det, og nå ble det ikke noe stopp juridisk heller for at vi vant den høyesterettssaken. Mm. Så det har vi kommet et langt steg i riktig retning da. Men for eksempel jerv, så er bestanden 3 ganger over bestandsmålet innenfor ulvesona, men de jakter sitt jerv. Nei. Og det er jo på grunn til at skadepotensialet, så er politikerne etter naturmangfoldsloven da, ikke oppfylt. Men det er klart at jeg mener jo at når jerven bestanden er over 3 ganger større enn det som er bestandsmålet, ja, så utgjør det jo den jerven en skadepotensial utenfor zona. Ja. Og vi må komme i gang med en forvaltning til den da. Ja, og skal jo bestandsmålene ha troverdighet, så må de jo fungere begge veien. Må det. Både hvis du ligger under og hvis du ligger over. Så disse tingene der er skytebaner, viltlov, rovviltforvaltning. Det er ting som jeg holder trøkk i da. Ja. Du har litt å henge fingrene i 2024 da. Ja da, og det er viktig, for at hvis du ikke har ambisjoner og ikke har noen tanker om nye ting, satsningsområder, da stopper utviklingen. Mm. Så jeg kjenner liksom at jeg bobler til engasjement fortsatt. Det er veldig bra det. Det var også Knut Arne Jems, det er jo ingen. Det var det. Igjen, vet du, men han lever gang på gang, ikke? Han lever gang på gang, og det er jo både i podcast og ikke minst i sin rolle som styreleder, da. Ja, har du inntrykk av det, altså. Jeg må si at, og så er det jo, kan jo sikkert noen lurer på hvorfor jeg skal snakke med han år for år, men det er jo litt tilfellig at det startet opp, som sagt, men det er jo, som du ser, han har jo et virke som styreleder, som gjør at det er ting som endrer seg. Han er en viktig ressursperson for oss jegere i Norge. Ja, og så er det bra, jeg synes det er veldig trygt og greit å liksom få en sånn oppdatering på hvor ligger han, sånn som er skyttebanegreien. Det tror jeg har så vidt lest eller hørt en eller annen stand i en eller annen sammenheng tidligere, men liksom når jeg forstod hva det potensielt kan bety, ja, også, så ja, blir jeg jo hakket mer varm. Konsekvensene av det. Ja, så da blir det jo hakket mer varm, og det får jo sånn oppdatering fra styrelederen. Det synes jeg er veldig nyttig, og det håper jeg du som har vært med oss helt hit og held med oss i, da. Men vi skal gå inn til landing for alvor, og begynne å tenke på helge, det heter jeg. Men før det så skal vi også takke nyankomne inn i jaktlaget. Ja. Så vi sier tusen hjertelig takk til Anders Valstad, Frida Grunnstrøm, Halvor Peder, Lasse Kristoffer Land, Ola Sundseth, Torger Graneng, Tor Sigurd, Kim André Johansen, Håvard Ferangen, Alexander Øverby,
Marius Kjelmeland. Even Haga. Joakim Harton. Arne Olav Husby. Anders Farnes. Frode Aune. Lars Peder Haugen. Og Erik Syvertsen. Tusen hjertelig takk til alle dere, og dere har da sagt både muligheten på ekstra gode priser på Jegerpoden Live på Lillestrøm, og dere får muligheten til Jegertoner frem til februar, og ekstra gode priser i nettbutikken vår. Så, det bærer for det da. Og snart 40 episoder ekstra med Jegerpoden da. Ja. Så det har dere nå å se frem imot dere, og hvis du som hører på har lyst til å bli med i jaktlaget, så er du sagt hjertelig velkommen til. Det ligger i lenke i beskrivelsen av episoden. Så tror jeg vi bærer unna veien, Inge, og satser på at stemmen er hakket mer velvillig neste vekka. Det satser vi på. Ja, det kan ikke bli så mye vær. Nei, jeg føler ikke. Bak i bordet. Så vi ses som bruker og Inge til neste gang. Vi høres. Tusen hjertelig takk for at du valgte å bruke litt av tiden din på Jegerpodden. Sjekk ut jegerpodden.no eller din favoritt podcastspiller for enda mer innhold og flere episoder. Følg også Jegerpodden på Facebook og Instagram, og ikke minst, husk å fortelle alle gode venner, familie og tilfeldige forbipasserende om Jegerpodden, så at vi får spredt glade budskap videre. Vi høres!